Får du ikke med deg dette skiltet, kan du få deg en gul overraskelse du gjerne skulle vært foruten. Vi håper jo at det ikke blir en overraskelse, men at folk ser og følger med på skiltene som gjelder for området. Det er blitt en boligsoneparkering her i området. Det begynner jo rett med Coop Prix på Flottmyr i Flottmyrgata. Så følger det langs opp mot Røde Korshuset og i området knyttet der med Himmelbakken. Reguleringen skjer i tråd med avgjørelse fra Vegvesenet. Det er en vurdering som har pågått over tid. Beboere i området har gitt en tilbakemelding med utfordringer med hensatte kjøretøy eller avskiltet kjøretøy, som har ført en trafikkfarlig situasjon for barn. I tillegg så er det mange arbeidsreisende som antageligvis har søkt gratis parkeringsplasser i området. Og det har jo ført til at det er parkeringsutfordringer for beboere som har et tilhold her i området da. Borttauing av kjøretøy, går det så langt ofte? Nei, det gjør det ikke. Det skal et sterkt håndhevingsgrunnlag for å taue bort biler, så det er ikke noe vi ønsker i og for seg. Men at biler står parkert der en har en gyldig grunn til det, det er noe Haugesund Parkering står for. De som kommer arbeidsreisende, hvor kan de parkere nå? Ja, vi har forsøkt å lagt til rette for det. I området rett ovenfor Coop Prix i Flottmyrgata, så holder vi på med siste finpuss, og det kommer snart i drift.